kapasitet til konferensen Arctic Safety Summit i Tromsø handler om å se det store ressurspotensialet i Barentshavet i sammenheng med de sikkerhetsmessige utfordringene i området. Samarbeid er fremtiden, var en av konklusjonene på konferensen. Langsiktighet er et annet nøkkelord som er helt vesentlig med å tenke nå hva er det vi må få på plass for at vi får en god løsning for fremtidig utbygging i Barentshavet. Analyser viser at det er masse ressurser i bakken, og derfor så må man tenke på nå, bruke tiden nå for å få gode løsninger på lang sikt også. Men selv om det tar tid å realisere, vil disse prosjektene skape verdier i mange ti år fremover. Vi tror oljeprisen som blir noe høyere frem i tid, men vi kan ikke utelukke at vi opplever lavere oljepriser eller oljepriser som er på det nivå i dag. Så når vi tenker på disse nye prosjektene, for eksempel Johan Castberg, så ønsker vi å gjøre de robust i så å si alle tenkelige oljeprisscenarier. Det er utfordrende å bygge nye olje- og gassfunn i Barentshavet på grunn av manglende infrastruktur og det faktum at mange funn ligger langt fra land. Med regionale løsninger med samordning over lisensgrenser kan flere funn i et område samordnes. Dette kan redusere kostnadene og gjøre funnene mer lønnsomme. Vi tror jo at det er flere muligheter i Barentshavet. Det vi er opptatt av er at selskapene samarbeider slik at de kan bygge løsninger som gjør det attraktivt å drive letevirksomhet. Og det vil jo alltid ligge på de første som bygger ut slik at andre kan koble seg på. Og vi vet jo at det er flere utfordringer med å bygge ut i nord, blant annet store avstander og en sikker beredskap. Og hvis flere kan jobbe sammen så klarer vi å få til en langsiktig utvikling av området. Vi tror på norsk sokkel og at ressursene kan utvikles på en trygg og kommersielt lønnsom måte. Det er det jeg egentlig mener, som å drive sikkert er også effektivt liksom, i det lange løp. Og så kommer liksom, på toppen av det alle disse liksom, mindre og noe større liksom, effektivitetstiltak. Liksom, men sikkerheten er første prioritet alltid hos oss, og med fokus på å unngå de store hendelsene.